Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. Er Halloween Ends en dårlig Halloween-film? Altså, den er ikke dårlig lagd, men den er veldig annerledes enn Halloween, også Halloween Kills. Det er ikke, altså, den er ikke en typisk Halloween-film, men det er ikke en Halloween-film som man forventer skal være en Halloween-film. Gjerne kommenter i kommentarfeltet under denne videoen hvis du eller dere som ser denne videoen har sett Halloween Ends, eller hvis du eller dere som ser denne videoen har sett Halloween eller har sett Halloween Kills. Men altså, det er noe med det at det skal jo videre, da. Så på den måten så, altså, Halloween Ends er jo ikke en dårlig film. Det er jo slutten, da. Halloween Ends, det er jo slutten. Og så er det dette siste oppgjøret, da, mellom Michael Myers og Laurie Strode. Det syns jeg er jo et veldig final, bra oppgjør, da. Så det, ja da. Det er bare at han der gutten som plutselig møter på Michael Myers, og så, ja, og som må få Michael Myers til å liksom stramme opp, da. Og så er det han gutten som plutselig blir Michael Myers, da. Det syns jeg blir veldig tullete. Fordi at det er én Michael Myers. Michael Myers er Michael Myers. Det er ikke sånn at det plutselig kan at det er en annen person som er Michael Myers. Michael Myers er Michael Myers. Akkurat som Jason Voorhees er Jason Voorhees. Det er én Jason Voorhees. Selv om det er en annen person som plutselig kan ta på seg en hockeymaske og så gå rundt med en machete og så slakte folk. Hvis det kommer plutselig en ny Friday the 13th film, og så er det plutselig en annen som vil være Jason, da, Voorhees, så går det an. Det går an. Men det er ikke det blir ikke det samme. Altså, det er det kan høres ut som at jeg sier én ting, og så sier jeg plutselig noe annet. Men det er ikke meninga, altså. Det er en Jason Voorhees. Og det er en Michael Myers. Når det kommer til Halloween End, så altså, ja, det er veldig andre, den er veldig annerledes. Den er det. I hvert fall, ja, eller veldig. Er den veldig annerledes enn de to andre? For jeg mener ikke til, for det er det som er greia med at jeg mener jo ikke til de der andre, altså de derre jeg kan godt ta med den aller første, da, den fra 1978. Men den, og så den Halloween fra 2018, og så den Halloween Kills. Ja. Men jeg mener den Halloween fra 1981 mener jeg ikke, og så videre. Nei.
Nei, etter at du og det som ser av videoen skjønner hva jeg mener, ja. Hvis ikke så er det ikke min feil, da er det ikke jeg som er kappa opp. Nei da. I hvert fall så er det veldig rart å tenke på da, at Michael Myers faktisk blir drept da. Michael Myers, det er jo det som er med disse filmmorderne, at de kommer jo tilbake. Det er akkurat det. Så er det sånn at nå kommer ikke han tilbake, han er faktisk drept. Halloween ends, og så er Michael Myers drept. Så det... Men... men... Det er jo det som er også at når du ser denne filmen da, så vil du få et... Du får jo et innblikk, eller sånn... Man får sånn følelse da, at det er slutten da, at Michael Myers er ikke den samme. Han er ikke den der, eller, i hvert fall i begynnelsen da. Man tar seg litt opp etter hvert, etter det jeg kan huske, men... I forhold til den fra 1978, men i forhold til den Halloween fra 2018, også den Halloween Kills, så er det jo denne filmen her, Halloween Ends, er jo helt annerledes, så... Men er Halloween Ends en dårlig Halloween-film? Nei, den er jo ikke akkurat det, men det er bare at den er veldig annerledes. Men altså, det gjør vel ikke akkurat filmen til en dårlig film, det er bare at den er annerledes. Altså, hvis jeg skulle vært regissør, og så skulle jeg lage en ny Halloween-film, hvordan ville jeg lage den? Så det er, ikke sant? Jeg visste jo at jeg måtte tatt det videre. Men hvordan videre? Ikke sant? Så... Ja, nei, det er ikke sant. Nei, akkurat. Jo da. Jo da, jeg hadde visst at jeg måtte tatt det da videre. Jeg vet jo at jeg måtte ta det videre. Det er bare at jeg er jo ikke filmregissør da. Så jeg vet at jeg må ta det videre. Så det er jo hvis jeg er det, så da er det mer riktig å si jeg måtte ha tatt, ikke må ta det. Uansett da, så den går akkurat an denne filmen her. Men det er ikke akkurat den i av de filmene som topper, det er det ikke. Men det er ikke på grunn av at den er, det er ikke fordi at den her er dårlig lagd. Det er fordi at den er ikke en typisk Halloween-film da. Det er ikke en Halloween-film som er sånn, ja, en typisk Halloween-film, sånn som en, det er ikke en sånn, altså, i hvert fall ikke sånn som jeg ser da, for at den har, på en, altså den har de der trekkene, det, altså det, den har den, de trekkene, og så har den der Halloween-stemningen, denne filmen her, det er bare det at det, den har det, denne her filmen, den har det, denne filmen her også. Bare at
på grunn av han der gutten, så blir at han da plutselig blir den nye Michael Myers, så og så må han stramme opp Michael Myers for å at det skal, ja, det skal bli noe greier da. Så ja, hvis dere skjønner hva jeg mener, ja, eller hvis du eller dere som ser denne videoen skjønner hva jeg mener, det gjetter jeg vel at hvis du eller dere, hvis du eller dere som ser denne videoen skjønner hva jeg mener, eller hvis du og dere som ser denne videoen skjønner hva jeg mener, det satser jeg på altså, ja. Ja. Men, altså det er ikke det at det er en, det er ikke det at Halloween Ends er en dårlig film. Det er den ikke. Nei da. Det er den ikke, det er bare at det skulle ha fortsatt med at Michael Myers skulle vært sånn som han er i de forrige Halloween-filmene. Altså, ja, den Halloween fra 1978, men det er jo ganske langt tilbake da. Jeg tenker mer på den Halloween fra 2018. Også den Halloween Kills. Ja. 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 Det er ikke dårlig å så skille seg ut da. At en film gjør det, at en film skiller seg ut. Det er ikke det. Så det er ikke dumt det, det er ikke det. Hvis en film da skiller seg ut, hvis en film da er plutselig helt at en sånn som en Halloween-film, at det kommer en helt annen type Halloween-film da, at den er helt annerledes, så skiller jo den seg ut da, sånn jeg ser det i hvert fall, ja, sånn jeg ser på det, ja, eller kanskje jeg har et forskrudd syn på det. Det er mulig, men i hvert fall så er det en Halloween-film som går an, det er det, den går an. At en film skiller seg, altså at en film skiller seg ut, det er ikke dårlig det altså. At man, altså man kan si det uansett da, men at det faktisk er tilfelle. Det er jo da det er riktig å si det, men jeg da. Fordi man kan si det uansett da, men når det er faktisk tilfelle, det er jo da jeg mener at det er riktig å si det. Ja. For det er jo riktig, ja. Men det er klart, det er jo opp til hver gang. Ringte det på? Jeg sjekker.
Det jeg nikket til da, det var ikke at for altså jeg visste ikke det helt sikkert da, før jeg så i kikkehjulet. Jeg visste ikke det før jeg så i kikkehjulet. Jeg visste ikke det før jeg så i kikkehjulet. Kikkehullet. Jeg visste ikke det før jeg så i kikkehullet i døra mi. Om det var en som ringte på. Når jeg da nikket der, altså, det var på grunn av at jeg, det var på grunn av musikken, ja. Ja. Så det. Det var på grunn av musikken, ja. Jeg visste ikke da, når jeg var der, når jeg nikket, at det var en som ringte på. Jeg måtte sjekke for å finne ut det, så jeg visste ikke det før jeg fikk sjekka det. Men jeg var der. Ja, omtrent, ja, det var, ja, der, ja, der, ja, eller, ja, der, ja, ja, ja. Så det, ja. Da, det at jeg nikket, det var jo for at det var på grunn av, det var på grunn av musikken, ja. Jeg kan jo gjøre fortsatt, jeg. Så det er også på grunn av musikken, da, men, ja, ja. Men jeg er ikke borte ved den døra nå, men jeg kan fortsatt nikke, da, med, på grunn av musikken. Ja. Ja, de lydene vet jeg ikke om jeg lagde da, når jeg var borte ved den døra. Når jeg var borte ved den døra, jeg vet ikke om jeg lagde de lydene. Nei, uansett da. Uansett. Tilbake til filmen. I hvert fall så er det en film som, ja, jeg vil jo, hvis du er fan av Halloween, så vil jeg jo, vil jeg absolutt anbefale å sjekke den ut, men den er ikke sånn som, ja, den er ikke sånn som noen av Halloween-filmene, det er den ikke. Det er den ikke, altså. Men det som er at når du har kommet, altså, det som er med Halloween-filmen er at de der som kom da, sånn som for eksempel den Halloween 4 da, den kom i 1988, ja. Den for eksempel da, altså når den Halloween, når den Halloween fra 2018 kom, det er en direkte oppfølger av den Halloween fra 1978. Så det er alle de Halloween-filmer som kom da etter den fra 1978 er ignorert. Ja. Fordi at den Halloween fra 2018 er en direkte oppfølger av den Halloween fra 1978. Ja. Ja. Men uansett da, så er ingen av de Halloween-filmene som har kommet er sånn som denne. I hvert fall ikke akkurat lik, nei, det er ikke sånn som jeg ser i hvert fall. Det er mulig at noen kanskje er uenige med meg, men det er noe. Er det noe så, men, eller det er noe så, eller det er noe så, ja, det er ikke feil å si det, nei, det får være, ja, det er noe så, eller det,
ja, eller det er noe, det er noe så da, eller det er noe deres business da, det er noe deres business er vel mer riktig å si. Jeg mener det som jeg mener, ja. Halloween ends. Takk til deg og dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det.